Hei alle sammen, og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg ute, og sånn ser jeg har veldig mye hette på meg, eller hva man kaller det. Det fordi det sinnssykt kaldt. Uansett, jeg tenkte ta en gym i gym level 3. Jeg tenker at jeg tar og bruker mine Dragonair, en slik og en slik. Og så kan vi ta like og ta en der. Så Snorlax. Og så bare hopper vi inn i kampen for å håpe på at dette går ganske kjapt. Det første jeg møter ut er en Hypno. Jeg glemte å heal opp denne Dragonite her så klart, så den jo litt lavere liv. Men forhåpentligvis så kommer jeg til å klare å få den der. Vi tar og bruker vår superangrep, som en Dragon Pulse. Den bruker en... Hva er det? Den fikk jeg ikke med, som sto der da. Uansett. Hypnoen gikk ned, da har vi Lapras, han så på tur. Laprasen 1629. Her må jeg bytte Pokémon, opps, sånn. Hvis ikke så dør min Dragonite. Jeg litt usikker om han faktisk døde der. Men uansett, vi bruker Arcane. Og da bruker vi vår superangrep, som jeg husker ikke hva den heter, men det Fire Blast tror jeg den skal hete. Uansett da, jeg får ikke brukt den, men Laprasen går ned der. Laprasen traff meg, fikk en ganske hard damage på meg. Ok, en Clefable. Ok, skal vi så, nå ser vi å få lov å bruke vår spissangrepet nå. Nei, jeg vet ikke helt hvorfor ikke jeg får lov, men det greit. Vår Arcane går snart ned, da får vi bytte over til Snorlax. Begge to en sånn tålig en del damage, skal vi si på en måte. Ok, Moonblast brukte denne her Clefable. Forhåpentligvis så klarer jeg å få denne her før jeg dør. Jeg tror jeg klarer det. Det ser veldig positivt ut. Føler du at den dør nå? Forhåpentligvis. Der ja, kom igjen. Da var den ute. Var det alle? Det var alle. Da har vi tatt den ned fra gym level 3 til 2. Da skal vi gå kjapt inn og heale. Da var man healet opp. Og da får vi mye Lapras da. Lapras, da altså, vi bruker bare omtrent det samme vi hadde, slik at dette her går ganske kjapt igjennom. Jeg må si at det veldig kaldt på hendene mine, så jeg må kjøpe meg noen vatter eller typ av handsker jeg da. Skal vi se om vi klarer å få ned denne Laprasen her da. Den begynner å gå ganske kjapt ned denne Laprasen. Får vi lov å bruke en Dragon Pulse? Nei, det fikk vi ikke lov til. Det litt usikker hvorfor ikke vi får lov Blizzard. Ok, klarer vi å Devil's Dodge den. Det gjorde vi ikke. Da sier vi ha det bra til deg, godeste Dragonite. Men vi kommer inn med en ja, Arcane. Åh, begynner å renne litt i nesen og sånt. Det får gå greit. Ok, vi møter da nok en gang den siste, Clefable. Denne her begynner å gå ned. Får jeg nå å bruke nå? Får jeg bruke min Fire Blast? Slik. Tar jo så klart litt tid før den treffer, og når den først treffer, så gjør den ganske stor damage. Vi tar og kjører på en gang til. Sånn. Kom med en Fire Blast. Gjør jobben din. Kaboom! Da var det nede. Det ganske kult. Se, ja, det jo gym level 1, ikke sant? Da får vi hoppe inn igjen, og så får vi ta den siste da. Det en, som du sa, Clefable heter den. Da kan vi egentlig like godt bruke Arcane. Ok, 2162, det Simemann, var det det sto? Eller Simemannen, jeg fikk ikke helt med hva som sto der. Men, kom igjen, kjør våre superangrep, sånn at jeg i hvert fall får noe damage på han. Gidder ikke jeg å dodge nå, altså det begynte å dodge, men jeg la være å gjøre det, fordi den dør nå, og da skal jeg sette inn en Snorlax, tenkte jeg. Slik, veldig bra jobba, sånn. Null blir det da. Da hopper vi inn med en Snorlax. Slik og slik. Og det en Magikarp i nærheten her altså, det liker jeg. Skulle ønske at jeg vet hvor den igjen, men det gjør jeg jo ikke.
Det er en Pidgey også i nærheten her. Skal vi se, vi tar og snurrer opp der. Vi kan ta den Pidgeyen nå like godt når vi er i gang her. 300 var denne Pidgeyen her i. Klarte å dodge, klart. Det er bomme. Sånn. Vi sjekker om vi klarer å få denne Pidgeyen nå. 1. 2. Ja, det gikk det, det gikk. Nei, skal vi se. Jeg tenker at jeg skal prøve å få litt bedre grep på dette kameraet, men allikevel prøve å ikke frise på fingertuppene mine. Fordi det er iskaldt ute, synes jeg da. Men la oss dra opp til Nydalen, og så ser vi hva vi finner på veien. Jeg er litt usikker hva vi finner på veien. Skal vi se, vi må på andre siden, ja. Ok, da kommer en bil der. Skal jeg ta hettet mitt, sånn. Der, ok, vi kjører bare opp her. Og så satser vi på at det ikke kommer noen biler der. Kommer en lastebil der. Ok. Ok, vi kjører fort over her. Kommer skjermen tilbake nå. Der, jeg blir litt sånn der småstressa når jeg føler at det kommer biler, eller om jeg skal krysse noe da. Åh, det er kaldt. Det er det at det begynner å bli kaldt da, så er det det at klarer jeg å spille, hva heter det? Pokémon på vintertid uten handsker. Så det er, hvis jeg skal fortsette med det, så må jeg ha handsker og ting. Skal vi, den bilen skal inn der. Skal vi ta og bremse opp litt? Nei, den skulle ikke inn der. Hvorfor blinket du inn da? Og du skal inn der, ja. Her er spånet opp en Weedle. En Weedle i 202 CP. Det er greit. Ok. Vi treffer på forsøk. 1, 2 og 3. Yes. Nice, nice, nice. Spørsmålet er, er jeg inne på rekkevidde, eller må jeg på andre siden? Jeg er litt usikker. La oss stoppe opp her noen par sekunder, så bare ser vi på det gymmet. Hvor mange som er inne. Det er 3. Det er golddøkker. Ok, da får vi gå på andre siden. Hvem er det? Der kommer en bil. Ok. Ingen bil der. Ok, da er det trygt å kjøre over her, hvertfall. Da er det bare å sette seg ned, og så er det da å ta over dette gymmet her, rett ved et busstopp, da. Er vi innenfor? Det er vi. Jeg tenkte at det stopper opp akkurat her. Og så må jeg skru av 9-button. Og så legger vi den ned slik. Sånn, ja. Og så tenker jeg at vi kan ta opp skjermen på nytt igjen. Sånn, der er skjermen opp igjen. Skal vi se, nå fryser jeg skikkelig på mine fingrer. Så det blir sannsynligvis litt mindre Pokémon fremover hvis ikke jeg kjøper hansker. En Hypno 833 var den her i. Forhåpentlig så går det her ganske kjapt ned. Jeg er litt usikker om... skal vi se? Jeg tror vi skulle klare det her. Ja da. Det gjør vi. Veldig bra. Det neste ut på lista er en Golduck i 1285. Jeg kan bruke min Fireblast. Nå begynner det å renne ut av nesen igjen. Sånn er det når det er kaldt. Golduckene tok ganske ned håpen min, sier jeg. Men jeg tok ned den. Da har vi en igjen. Og det er nok en Golduck igjen, var det ikke? Nei, det var bare to av dem. Ok, gym level 1. Da kan vi ta og heale opp. Vi kan ta og heale opp den der. Sånn er det en Dragonite. Vi går inn i kampen igjen. Slik. Og så håper jeg på at vi klarer det her da. Golduck. Det var to Golduck, ja. Men uansett, 1285, eller det var ikke to golddøkker, jeg er veldig forvirret. Uansett, vi tar ned denne golddøkken her. Ice Beam, gjør decent damage, men min Dragonite klarer å overleve for det. Og det er jeg fornøyd med. Da kan vi egentlig bare heale opp denne Dragoniten her, og så kan vi putte den inn i gymmen, fordi da har vi to sånne der Pokémoner. Jeg vet ikke om du så det her. Det kommer jo sånn der røyk ut av munnen min. Da er det kaldt ute, altså. Ok. La oss velge den der. Slik.
går vi inn på en shop, så gedder vi da de to Pikachu-pointene som jeg kaller det. Sånn, nå har vi 70. Dette nice. Og som det kaldt, så tenkte jeg å avslutte episoden for i dag. Jeg håper dere likte videoen der. Hvis du gjorde det, ta like videoen, hashtag den opp, så vil jeg si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du lurer på, eller hvordan Pokémon du har fått. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, for det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra!